Nå er vi i LA. Det er 9 om morgenen, tror jeg, og vi skal bade nå. Er det meg og Martine svinner? Martine spyr først. Ikke hopp i vannet. Ikke hopp i vannet. Du får ikke hopp. Vi har nettopp spilt fotball og spilt basketball. Og hoste oss i varmen, så nå tenkte vi det var på tide å bade. Let's go! Bare stopp nå, pappa! Nå skal vi dra og kjøre litt rundt i LA og se litt, og kanskje spille inn litt forskjellige videosnutter til musikkvideoen til de låtene vi skal spille inn her. Skal jeg se om jeg får på solbrillene? Hey. Og gjøre litt forskjellig, dra på kjøpesenteret. Jeg har sett, Jon sa jo, det å kjøpesenter her som er like stort som Trofors der vi bor. Det er liksom 4 ganger større enn det store kjøpesenteret i Kristiansand. 4 ganger så stort som det. Det er helt sykt, så det blir utrolig gøy. Yippie! Se her, nå har vi fått milkshake i morgen. Noen av de beste milkshakene jeg noen gang har smakt. Se hvor sosial vi er når vi fikk internettkoden. Milkshake, det her er jo mer som sjokoladepudding. Ja, det var dritgodt da. Nå spiser vi. Det var godt. Ikke sant, Jon? Så nå koser vi oss i LA. Nå skal vi kanskje bowle snart, og det håper jeg det blir. Det hadde vært utrolig gøy. Så nå koser vi oss i LA, bare slapp av første dagen, så det er bra. Da er vi ferdig å spise på Hard Rock Café. Og se her hvor vi er. Her er alle scenene. Se her. Utrolig kult. Mange bortover der. Det er utrolig, utrolig. Oops, sorry. Yeah. False strike. Åh, oh, det var nesten. Yes. Ja. Skal jeg kaste sånn som vi gjorde nettopp? Skal jeg det? Ja. Kommer du til å gjøre det? Ja. Kommer du til å gjøre det? Nei, jeg kommer bort og filmer med deg. Ok, greit. Ok, greit. Ja, ok, greit.